I Norges herligste reiste Bård og Vegard Ylvisåker Norge rundt for å besøke en endeløs rekke utrolige mennesker. Nå de igjen på jakt etter herlige personer. Denne gangen ikke bare i Norge, men i hele Norden. De har saumfart Norden for å finne de mest unike personlighetene i Norge, Sverige, Danmark, Finland og Island. Og etter utallige reisetimer. Vi klarte å kjøre 2 mil feil. Ja, nå det midt på natten. Vi har vært på opptak i 4 timer. Har de endelig funnet dem som tør å være annerledes? Er det noen fiskere der da? Ok, her går 2,5 tonn etter kukken. Kristian Jakob.